Kjole hap alle sammen, og hjertelig velkommen til litt mer Bloons på denne kanalen her. I dag skal vi prøve å bruke bare Dartling. Og hva får vi av det? Vi får billigere oppgraderinger, høyere attack speed, Dartling gunners can lock their attacks, og all Dartlings shots do plus one pierce. Ok, da kjører vi klassiske regler da. Finner et map, satser på hva vi kan klare, og så har vi med Monkey Town. La oss gå litt vanskelig denne gangen her da. La oss gjøre det litt vanskelig. Den her, den er jeg lyst til å prøve. Country Road har vi på Mastery. Vi er ikke på Mastery, det er greit, men hvis vi ikke er på Mastery, da skal vi klare den på Impoppable, for å si det sånn. Det er ikke noe tvil om. Let's play that stuff. Hva er shortcutten for den vi skal bruke i dag da? Vi har shortcutten som er N, og C er Monkey Town, ikke sant? Ja. Men vi må starte med noe som kan ta ut de lurendreierne her da. Så nå tar den der, så trykker vi der, så skyter den den veien. Det burde jo funke ganske greit på å trykke det. Focus firing greatly reduces the spread of the gun. Ok, la oss se. Ja, foreløpig går det veldig greit da. Ups. Er den skallen her runde? Ja, det går fint. Oi, jeg ble litt stresset der. Hvor mye koster den da? Den er ganske dyr. Håper den skal en hel runde rundt. Ja, den skal det, vet du. Da prøver vi å gå for Monkey Town med en gang. Så det blir billig å oppgradere ting. Åh, Monkey Town er dyrt på Impoppable, ass. Impoppibru! Kan vi... Nå sakker vi ned litt her. Setter vi Monkey Town der. Så er den innenfor, den der. Ok, la oss rocke. Gikk den ned der nå? Nei. Åh, nei! Åh, søren. Ok, greit. Ok, vi prøver igjen. Sånn. Skal vi se. Ikke den der autoprogressen. Da fant vi en litt tryggere start med to tårn. Som i Ringenes Herre. Gøy. Så da fikk vi tatt ned de som tålte litt mer også. Skal vi se nå da. Nå er det fremdeles ganske lenge til ledd, og det blir ikke noe problem med kamoblunt, så det jeg vil gjøre nå er å gå for å få ut akkurat mer, sette en i hver retning rett og slett. Tror det kan være forbaska kult altså. Skal vi se. Ja, ikke sant? Det går fint det der. Og der. Der, vet du. Var vi klar med en til. Boom og boom. Se der da. Og det her blir vakkert, altså. Kommer til å se ut som en helt sånn vill logo når jeg er ferdig med all skytinga rundt omkring her. Det her føltes svært behagelig. La oss timelapse litt av bit. Nå begynner jeg å stille spørsmålet, hva er det som trengs for å ta Can hurt any blunt type? Ok, det er den der, det er den vi trenger da. Ikke sant? Da, plutonium. Jeg er ikke helt sikker på hvilken 80 grins incoming, wow. Jeg er ikke helt sikker på hvilken type Gatling som er den aller, aller beste. Nei, Dartling-gunne. Men vi skal i hvert fall sørge for at vi er klare for de LED-blunsa. Nå tror jeg faktisk at jeg setter på auto-progress. Sånn. Da kan den også ta alle typer. Ja da, det her ser ut til å gå ganske greit. Vi trenger ikke bruke den her til å gi den evnen til å se kamoblunsene. I hvert fall Monkey Town trenger ikke oppgradere det. Men Monkey Town gjør det likevel ganske mye billigere å oppgradere, og da tror jeg vi er helt avhengig av for å komme i mål her, rett og slett. Det jeg tror jeg vil gå for er den som, hva er den der? Increase range of all towers in its radius, det er irrelevant. Increase popping power of all nearby towers, den er ganske grei, ikke sant? Men den jeg egentlig vil ha er den som gjør at det tjener litt mer spenn, så vi oppgraderer den venstre siden også. Der, jungle dams inside nearby towers to attack 50% faster. Skal vi se om vi kan se at det går raskere?
Ja, jeg vet ikke. Så der, 12,000 popped near the Monkey Town, get 50% more cash per pop. Den kan være ganske hendig da. Ja, jeg vet ikke. Er det ja? Makes gunfire much faster. Eller vi kan ha little missiles. Men den der er veldig kul. Ja. Rapid fire plasma can pop 13 blooms. Blooms? Du burde lage blooms TD battles. Blomster i stedet for blooms. I stedet for ballonger. Se her, ja. Ikke sant? Det begynner å... Det der var ikke noe kødde greier, altså. Er det den plasmaen vi går for? 13 blooms... Hva er det? Åh, da kom det i veien, det der beware of round 42. Skal vi se. Hva det står? Rapid fire plasma can pop 13 balloons each and also pops frozen balloons. Ja, ikke sant? Jeg vet ikke hvilken vi har mest lyst til å gå for her. La oss gå for en 50-50 løsning her da. Vi tar først en stråle på den der da. Skal vi se... Eller kanskje vi skulle gå for den der først? Nei, vi venter litt med den. Å, se på den der, da. Wow. Og ja, og etter det, den der som koster 56 000, det er en 100% ren stråle. Sånn der, ja. Vi kan jo få den der på alle, sånn, da skyter alle veldig, veldig fort. La oss timelapse litt og se hvordan det går. Og her er vår første Moab. Går det bra? Oi, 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 jeg synes ikke det her går så bra, jeg. Ah, nei. Nei, jeg gidder ikke. Her, så der brukte jeg en supermonkey, bare fordi jeg ikke har lyst til å tape. Wow, vi trenger mer firepower her, altså. Virkelig, det er det ikke noe tvil om, i hvert fall. Oi, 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 hva skal vi gjøre? Hadde det vært et map, men ja, hvor jeg kunne fokusert all firepoweren min på en strekke, kanskje det hadde gått bedre da. Vi må ha den der. Shoots missiles towards the nearest 100 balloons on screen. Eller trenger vi den stråla? Jeg lurer på om det her rett og slett er veldig, veldig vanskelig fordi vi ikke har en sånn rett strekke. Vi får se om vi kan klare det. Ok, jeg må lage noen nye sånne rakkere her. Jeg skal ikke ha set target på den. Follow mouse på den. Ja, follow mouse. Og det skal vi ha på den her også. Så vi kan skyte på Moabs når de kommer. Follow mouse. Sånn, tre stykker som follower mouse. Skru av auto progression så jeg kan være litt mer systematisk her. Vi går for en sånn der, og så kan resten... Ja, vet du hva vi går for, det strålegreia? Jeg vet ikke hva som tar. Se der, nå skyter vi rett på den. Funker det, eller? Der ja, det gikk bedre. Det gikk bedre når vi kunne fokusere mye skyting på den. Det likte jeg veldig godt. Her kommer det mer. Jeg bare sender det rett dit. Boom. Da skjøter den også raketter. Ikke dumt. Ja, ok. Så neste nå er å få den... Nei, den der må skyte fort. Å, herregud, for det kaos. Så må den der få seg raketter til slutt også, da. Ja. Vent da. Er det plass til en til der? Ok, det er sånn da... Der vi har to raketter... På høyre sida. Og så vil jeg ha to sånne plasma på venstre sida. Det blir systematisk og fint. Skyt! Skyt han! I lovens navn! Stopp! I lovens navn! Fy søren, det her blir drøyt, ass. Nå har vi vært gjennom noen greier her. Det jeg vil gjøre nå er å sette en til bak hver av disse, hvis det skulle gå. Det ser ut som at det gjør... Ja, der vet du. Og vi kan gjøre det litt tryggere for oss selv der. Og der kan hjelpe på litt grann også. Tillegg til at jeg har de som følger etter musepekeren akkurat nå. Det jeg har lyst på er jo å kunne oppgradere til en sånn stråle, men det koster jo 50 000 da. Ok, la oss se om jeg klarer å spare til det nå. Det går ganske effektivt nå, men jeg må passe på hvor jeg sikter alle disse kompisene mine. Hvor langt har vi kommet nå? Vi har kommet på 74-85, så jeg tror kanskje det skal gå ganske greit, altså. Men jeg har veldig lyst til å se den stråla, og jeg håper den
Jeg håper en stråle, så det er alt vi kommer til å få råd til. Jeg håper en stråle er nok til å få oss gjennom hele Sørlandet. Så når jeg sikter på det der, så går det jo med, smelter jo som smør i en gloheid panne. Der ute, ta med han der. Kom igjen, baby. Nå skal han opp til høyre, så da skyter vi bare rett den retningen. Og det ser ut til å gå veldig greit, faktisk. Ja da. Dette går fint. Og nå, etter den runden her, tror jeg vi får råd til en sånn stråle også. Jeg tror jeg er veldig bra, så den treffer alt som liksom kommer i banen til den. Hvis det er lov å si det. Kommer i banen også. Det var det jeg lurte på om det er lov å si, men jeg tror det er lov å si det. Det er nok lov å si det. Jeg har heller ikke oppgradert tårnet til å tjene mer penger for meg. Det er kanskje noe jeg burde gjort, men nå begynner det å bli så sent i game at jeg tror liksom ikke jeg vil så fokusere på denne. Å, herregud, det var mye ceramics. Jeg smelter jo virkelig ceramics da. En runde til nå, så har vi en. Hvor er det kommer nå? Der er det. Da skyter vi bare rett dit. Kom igjen, baby! Tårnet her er jo helt open. Dartling-gunner, den er helt vild. Altså, der har vi en Ray of Doom. Åh, se på den da! Wow, den bare smelter Moabs. Wow! Herregud, den var veldig, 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 veldig effektiv. Hvor mye har vi nå? Det er ikke mange levels her igjen nå. Jeg håper det er nok... håper vi har nok her da. Jeg vil ha en av de active abilities også, så jeg kan bruke den. Hva kreves av oss for å få til det? Her, vi kan sette active abilities på den. Er 20 000, ja, ok. Tror vi skal rekke det før vi er ferdige. Skal vi se? Ja, det er en del runder igjen. Det er uvant å spille dette spillet hvor jeg må gjøre ting hele tiden. Vanligvis når jeg lager de videoene her, når jeg timelapser, så pleier jeg liksom å gå og hente meg litt vann og sånne ting i noen perioder, siden noen runder er jo sånn veldig, veldig, veldig enkle. Der har vi den! Skal vi prøve den? Der brukte vi den, men jeg føler ikke... Jeg la ikke merke til at den gjorde noe som helst, det. Det er en veldig svær kanon som skyter ut de der... Skyter ut de rakettene, da, i hvert fall. Det er det ikke noe tvil om. Sånn, ødelegg den. Ja, ja. Og sånn så det ut. Oppgradere de her litt mer, da. Her skal det vel være sånn. Nei, da blir det bare raketter den veien. Det var litt dumt, da. Det var jo ikke meningen. Nei, ja. Da får vi kjøre det over hele fjøla, da. Sånn symmetriske, det vil jo være. Bortsett fra at vi har en sånn liten killbase her, da. Boom, sånn. Da er den også plasma. Nei, nei, da blir det ikke symmetrisk. Å nei, å nei, å nei, å nei, å nei, å nei. Dette går fint, det. Nå er det ikke lange, lange veien igjen. Sånn, ja. Den er så tilfredsstillende. Nå kommer siste runde. Og jeg tror dette skal gå ganske greit. La oss se. Skru ned til vanlig tempo. Der kommer sværingen selv. Åh, den tåler mye. Den tåler litt for mye. Ja, det er ikke sikkert dette går, ass. Men den stråla, den treffer jo nå alle sammen, og det er jo veldig fordelaktig, da. Oi, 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 oi. Se der, der er vi gjennom den første. Der. Oi, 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 oi. Heldigvis går den stråla gjennom absolutt alt, og det hjelper jo veldig. Ja da, der skal gå det. Der er vi tilbake, det siste røde, eller bare det siste røde igjen. Og der pløyer vi gjennom det siste mobsa. Boom! Impoppybru! Men vet du hva? Jeg har ikke lyst til å avslutte der, fordi jeg synes det mappet der er så pent. Så jeg har lyst til å gjøre et lite eksperiment. Jeg har lyst til å sette på Mastery, og så ta den på Impoppable igjen. Men nå har jeg også lov til å bruke pengefarms. Skal vi se hvordan det går. Så da skal jeg ikke bruke den som følger til musa. Da skal jeg bare sette opp massevis av sånne gatlings med et satt target overalt. Det kommer til å bli veldig, veldig fint å se på, tror jeg.
Nå har vi kommet et godt stykke på veien og fjernet denne pengeformen. Vi har ikke kommet lenger. Ja, det 20 maps igjen. Jeg vet ikke om vi klarer det her, men nå plasserer jeg en sånn her i midten, så tenker jeg vi har en ganske fet slags video. Ok, først la oss se om vi klarer det uten. Se der da! Det ser helt sjukt ut! Oi, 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 oi! Og den smelter gjennom alt relativt radig, om jeg så må si det selv. Men la oss plassere en Monkey Town helt i midten der, oppgradere den helt på venstre sida. Så begynner den å sende sånn strøm og herregud, det her ser sjukt ut, ass. Det ser helt sjukt ut. Det ser helt sjukt ut. Jeg digger det. Nå har vi råd til den aller siste oppgraderingen. Boom! Så der, mer kommer jeg ikke til å få råd til dette mappet her. La oss se om det holder for å komme oss helt i mål. Ja da, baby! Vi klarte det, vi. Impoppable Master. Det var masse penger da. Det var egentlig ikke sånn da. Selvfølgelig klarte vi det, fordi vi fikk ikke mer mye penger. Men jeg synes det var litt kult å se det mønstret. Herregud, altså! Tusen hjertelig takk for at dere så på, folkens. Ta skriv i kommentarfeltet hvilket tårn dere vil at jeg skal prøve neste gang. Så skal jeg se om jeg ikke får til det da. Ha det bra! Vi elsker dere!